prøver egentlig å se etter sånne, sånne armbånd, som er sånn sydenarmbånd, om du skjønner hva jeg mener. Og så håper jeg at jeg kan finne noe med K, sånn at jeg kan kjøpe til Kine, Karina og Caroline. Skal sitte med hodet helt. Og de tre K-ene er alle en del av Mesternes Mester, hvor Kine i år deltok som tidenes første cheerleader. Kine og Paul Anders, de har en soleklar seier. Jeg ønsker at folk skal kunne likestille cheerleading med for eksempel fotball og langrenn, håndball, sånn som det er i Norge, da. For å bli best i idretten sin, så bodde Kine 2 år i USA. Men oppholdet var ikke bare en American Dream. Det er veldig hardt miljø, og trenerne er veldig strenge. Det ble mye sutring til mamma på telefon. Er det mamma du ringer til når du skal sutre litt? Ja, definitivt. Pappa er ikke så god på trøst, vil jeg si. Jeg tror ikke han er emosjonell nok til å kunne ta stilling til det. En kall? Ja. Jeg vil si det. Jeg må liksom tenke hvilke farger som passer til Caroline og Karina da. Kine er datter av trenerlegende Egil Drillo Olsen. Og det kan by på utfordringer når hele Norge kjenner faren din. Skikkelig typisk folk som begynner å gå til meg og fortelle hvordan de syns landslaget skal spille, eller hva pappa gjør feil. Det er sånn, det er det verste jeg vet. Men far og datter har et nært forhold, og Egil på 76 holder følge med Kine på 24. Pappa og jeg trener sammen hver uke. Ja, vi gjør det. Pappa er kjempesprekk, så vi kommer veldig godt overens. Se her, ja. De kan vi vel gå for. Can you make this to like bracelets? Jeg pleier å si at det er mamma som på en måte er drivkraften. Mamma skal ha sin del av hver medalje som jeg og pappa har håvet inn, da. Ja, jeg hadde ikke klart uten mamma, og jeg tror helt ærlig at det hadde ikke pappa heller. Gleder meg til å gi dette til jentene, altså. Jeg håper de blir glad.